Gelé. Ja, det er moro med sånne kamper som det her. Ja. Nesbar da! Det er Filip! Heia Bullet fra Valentine! Å, der er Øystein-Afrikanen, synes vi skårer. Ja, ja. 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 Nei, du må jo ha som mål, det. Ja, ikke sant. Vi har det som fotballkort, han. Hvis han skårer. Eller gjør en bra match. Gjør det. Sånn, ja! Herlig! Opp igjen, nå tar hun igjen. Oppå! Herre! Styrlig! Nå var det. Syter ordentlig for en gang til. Nå tar hun igjen. Det var bra! Hopp igjen, jobb.